Vet du forskjell på romfolket og romanifolket? Nei, det tror jeg ikke jeg gjør, nei. Romfolket og romanifolket er to ulike folkegrupper. Men er egentlig mannen i gata klar over forskjellen? Vet dere hva forskjellen på rom- og romanifolket er? Nei. Nei. Nei, det vet jeg ikke. Nei. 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 Det romfolket, det nei, skal vi se, rom og roman, nei, det gjør jeg ikke. Visste du at det var en forskjell? Ja, men det har jeg ikke tenkt på. Det er jeg ikke helt sikker på. Nei, egentlig ikke. Vet du hva noe av det er? Ja, det er jo, eller, jeg er ikke helt sikker da, men det er jo utlendinger eller ja, som er her, som bor her i Norge. Men jeg er ikke helt sikker på, jeg kan ikke noe om det. Romfolket, vet dere hva det er? Det tror jeg er de fra Roma. Nei, romfolket kommer jo fra et annet sted enn romanifolket. Romanifolket er opprinnelig fra Romania. Det er jo det romfolket, det er jo de som er vandrende, som reiser og ikke har rotfeste akkurat overalt, men gamle sigøynerne, som gikk alltid i min tid. Jeg har egentlig ikke tenkt så veldig mye på det. Nei, er det noe jeg burde vite forskjell på? Rom- og romanfolket? Romani. Ja, altså romfolk, ja, altså romanifolket er vel sigøyner, altså de kalte sigøyner tidligere. Altså det første jeg tenker er jo sigøynere, holdt jeg på å si. Mm. Romfolket er vel en, ja, skal vi si, det er en omreisende folk som nødvendigvis ikke er sigøynere. Altså det er romanifolk. Romfolk er vel de som tidligere ble kalt sigøynere. Og romani er vel de reisende som er fra Norge opprinnelig, eller som har bodd i Norge lenger i hvert fall. Du svarer faktisk riktig første person. Hurra! Nesten ingen vet forskjellen mellom romfolket og romanifolket. Bidrar uvitenheten til fordommer? Jeg tror ikke romanifolket møter så mye fordommer nå. Romfolket gjør vel det. Det er jo mange tiggere. Det er ikke alle som liker det.